Ja. Det er gøy å kjøre motocross-løen. Hva skjedde da du datt? Den tredje gangen så var det sånn at når den datt, så hoppet jeg bare av, så jeg fikk ikke vondt. Men så du har datt tre ganger, og så bare kjører du videre? Du er skikkelig tøffing, du. Takk. En barsking, hæ? Ja, det er bra. Godt gjennomført. Da må du gjøre sånn. BAM!